Har du hørt om fusjonsenergi? Det er det som er energikilden i sola vår og alle andre stjerner i universet, som gir grunnlaget for alt liv på jorda. Den energiformen ønsker vi å bruke til å lage ren elektrisk energi for menneskeheten i nesten uendelig tid. Det er mange fordeler med å bruke fusjonsenergi. Det er drivstoff til dette som er rikelig fordelt over hele jorda, og det er ingen fare for løpske kjedereaksjoner som kan føre til katastrofer, sånn som ved fisjon. Det gir ingen utslipp av CO2, det kommer ingen radioaktive avfall ut fra prosessen, og disse reaktorene kan bygges med veldig lite naturinngrep. Fusjonsenergien den får vi ved å smelte sammen lette hydrogenpartikler. Og disse hydrogenpartiklene kan vi utvinne fra havvann og fra metallet litium som finnes rikelig i jordskorpa. Energitettheten er enorm. Man får like mye energi ut ved å fusjonere 1 gram med fusjonsdrivstoff som man får ved å brenne et helt tonn med kull. Når vi lykkes med å utvikle fusjonsenergi, vil vi ha en praktisk talt uendelig ren energikilde for menneskeheten. Denne vil være med å løse mange av de store krisene vi står i dag. Energikriser, klimakriser og naturkriser. Dette vil også føre til skapelse av ny industri og mange høyteknologiske arbeidsplasser. Utvikling av fusjonsenergi er et stort internasjonalt forskningsprosjekt. Det mest spennende er det som skjer på universitetet MIT i USA. Der bruker de en ny magnetteknologi for å lage en ny type reaktorer som vil være små og billig og rask å bygge. Og så håper de at vi skal kunne ha tusenvis eller titusenvis av reaktorer bygd rundt omkring i verden i midten av dette århundret. Equinor er et av de selskapene som er med å finansiere dette forskningsprosjektet. Og på Universitetet i Tromsø bidrar vi med vitenskapelig forskning som skal støtte utviklingen av den type reaktorer som de bygger på MIT. I dag finansierer ikke Norge forsknings- og utviklingsarbeid på fusjonsenergi. Vi er heller ikke med i EUs forskningsprogram på fusjonsenergi som heter Eurofusion. Hvis Norge skal være med og bidra til å utvikle fusjonsenergi, så er det helt avgjørende at myndigheten gir finansiering til forskning og utvikling på dette spennende og viktige fagfeltet. Og Universitetet i Tromsø er allerede en viktig aktør på dette.